Velkommen til oss. Som Oslo Børs har dere mer enn 200 år lang historie. Og det er ikke hver dag vi ønsker et nytt selskap velkommen til børsen, som har en like lang historie som oss selv. Dessverre kan ikke dere være her og markere denne merkedagen for selskapet, så derfor vil jeg ringe i bjellen for dere. Gratulerer! Noteringen på Euronext Growth og ambisjonene våre om å gå på hovedlista i Oslo Børs innen 12 måneder gjør det mulig for nye investorer å ta del i Rana Grubers utvikling og verdiskapning. Vi er stolt over hvor selskapet er i dag. Samtidig er vi entusiastiske for mulighetene som ligger foran oss. Jeg vil takke alle de nye aksjonærene som deler vår framtidstro på Rana Gruber. Og kundene våre, samarbeidspartnere og ikke minst alle de nesten 300 ansatte som hver dag arbeider for å utvikle selskapet videre basert på verdiene stolt, modig, trygg og ansvarlig. Vi gleder oss til neste kapittel i Rana Grubers eventyr. Her, langs fjellene rundt Mo i Rana, hjertet i Norge bringer grunnen jernmalm til verden. Det er en naturlig råvare uten kjemiske tilsetninger som er avgjørende for bygging av den infrastrukturen vi trenger som samfunn. Med drift som bygger på over 200 år med gruveerfaring har Rana Gruber siden 1964 utviklet seg til en ledende utvinner av jernmalm. Naturen rundt Mo i Rana har i lang tid vekket interesse langt utover Norges grense. På begynnelsen av forrige århundreskifte utforsket den amerikanske oppfinneren Thomas Alva Edison patenter på magnetisk separasjon av jernmalm gjennom Dunderland Iron Ore Company. Rana Gruber raffinerer produkter som brukes til mange forskjellige formål i ulike industrier. Produktene er basert på egne naturlige mineralressurser som oppgraderes og skreddersys for kunder over hele verden til biler, bygninger, vannrensningssystemer og andre forbruksvarer. Rana Gruber har nok ressurser til å opprettholde produksjonen i mange tiår og en godt utbygd infrastruktur. Gjennom tiår med investeringer har Rana Gruber blitt den jernmalmprodusenten i verden med det laveste karbonavtrykket per tonn produkt levert. Målet er å bli fullstendig CO2-fri innen 2025, noe som inkluderer en elektrifisering av hele maskinparken, delvis elektrifisering av Nordlandsbanen og et pilotprosjekt med hydrogendrevne tog. Kravene fra kunder og partnere øker hele tiden, og gjennom å sette enda høyere klimamål forventer Rana Gruber å øke konkurransekraften for de neste 200 årene.